President, jeg tror vi kan konstatere at en tek opp menneskerettighetsspørsmål med land der en ser at det er ille stelt, men så belønner en deg da med å øke beløpet. Så jeg vil ikke gå videre på akkurat den, for jeg tror ikke jeg får noe bedre svar enn det som allerede har kommet på de tre spørsmålene, som ikke er noe særlig svar. Men president, det er i dag flere fordrevne i verden enn noen gang siden FN sin høykommissær for flyktninger startet før statistikk i 1951. Å styrke FN sin høykommissær for flyktninger er et av de aller mest effektive tiltakene vi kan gjøre for å avhjelpe situasjonen. Derfor øker Senterpartiet i sitt alternative budsjett med løyvingene med 100 millioner, men regjeringen har ikke gjort noe med løyvingene til FN sin høykommissær for flyktninger de siste årene. Hvis situasjonen for mellom annet Rohingya-folket fortsetter å forverre seg, ser statsråden det som naturlig å øke norsk støtte direkte merket til deg for å bøte på den situasjonen via høykommissæren for flyktninger? Minister Eriksen Søreide. Ja, president, jeg skal heller ikke fortsette polemikken rundt spørsmålet om Etiopia og menneskerettigheter, men det er altså et faktum at regjeringen har endret sin innretning på menneskerettighetsspørsmålene, blant annet levert en egen stortingsmelding om saken, og det gjennomsyrer vår utenrikspolitikk, og den har fått bred støtte i Stortinget. Så, president, til spørsmålet om Rohingyaene og andre. Det er fra regjeringens side helt nødvendig å tilpasse den innsatsen vi gjør humanitært og for flyktninger, når vi ser hvor mange flyktninger vi har i verden i dag, og det har vi også gjort. Vi har økt den humanitære responsen betraktelig. For første gang har vi nå et humanitært budsjett på over 5 milliarder kroner, 5,2 milliarder. Og det er jo nettopp for å kunne håndtere det som er stadig flere oppdukkende kriser, der flyktninger er involvert på ulike måter, enten at de er internt fordrevne, eller at de må flykte til andre land. Og dette kommer vi til å fortsette med, og vi holder jo hele tiden øye med hvor behovene er størst, og vi tilpasser oss til de behovene. Vi er en stor giver, det skal vi fortsette å være.